Det er halvparten nå da. Vi tar bare en klett fordi du har slite hår. Husker du sist gang jeg bleka håret? Ja! Det er det verste jeg har sett. Det er det styggeste jeg har sett i hele mitt liv. Blende, blende, blende. Pensle, pensle. Det blir veldig bra oransje her. Det kjennes det ut som jeg har hatt meg en veldig trang og varm hatt. Å fy fytti, sånn det lukter av det greiene her. Sånn skal det bli. Halla. Ja, fint. Frivillig. Litt sånn blanding av Eminem og Scooter. Ja. Og Cisco. Jeg bare makser den der speedfreaker-estetikken nå. Skål da! Gammelt træl. Ja, det gammelt træl. Gi meg noe gammelt træl. Jeg elsker ut i skaven-looken din, ass. Med plastikkpåsene og... Vil du gå et hakk inn før jeg går inn, eller? Shit, det mye ras her, ass. Oh, fy faen, du ser all stein i taket er helt løst. Jeg mener du har lest at tyskerne hentet molybden ut herifra for å bruke i metallet sitt for å gjøre det sterkere. Det er det man bruker i tanks og sånn. Det ser jo litt. Ja. Det vi går på her er jo... Det er ras alt sammen. Ja, det er ras alt sammen. Det er ufint, ass. Bare se på det her. Dette er en av de store farene, altså. Det er det greiene her. Det er rasstein. Det har rast noe for jævlig. Ja, det greiene her er ufint, liksom. Ja, det fortsetter. Gjør du det? Ja. Wow. Jeg kjenner at jeg har litt dunderen, altså. Det er lov, det. Fy faen at det ikke er noe, det hører du så jeg ikke, ass. En taske der, da. Her deler det seg jo igjen. Masse rass, og fy faen. Åh, fy faen. Fy faen. Ja, vi har vært inne her i sånn 3 kvarter. Det er gangig overalt. Inn her også. Og inn der. Se, ok. Jeg tror dette er vår indikator på at vi snur her, da. Der går det tunnel. Der går det tunnel. Her går det en tunnel som splitter seg opp. I to tunneller. Inn der, da. Ja, men da snur vi. Ja, vi gjør det. Det har vært chill å komme ut igjen, også. Tenker jeg at mens vi først er her, så passer det jo fint å nevne sponsoren for denne filmen. Det er jo da appen Horde. Horde er utviklet av forbrukerne, for forbrukerne, for å gi deg bedre oversikt, og ikke minst for å utfordre bankene til å utvikle nye og bedre løsninger. Inni appen så kan du sjekke saldo, du kan sjekke kredittramme, du kan sammenligne renter, og du kan si opp de kortene du ikke trenger mer. Og best av alt, den er enkel i tillegg. Det er kjempeenkelt å lage seg en bruker. Jeg tror jeg brukte nøyaktig 7 sekunder med å lage min. Så er det bare å logge inn i BankID. Da kommer automatisk alle de kortsiktige lånene dine opp. Forbrukslån, kreditkort. Og da ser du automatisk hva som lønner seg, hva som ikke lønner seg. Du kan rett og slett
Spare penger ved å bruke Horde. Og hvis du sparer penger, da kan du bruke mer penger. Og det vel faktisk ingenting som gøyere enn å bruke penger. Så hvis du liker å bruke penger, da bør du laste Horde-appen. Du hørte det her først. 550 meter inn i en molybden-gruvel. En helt ny funksjon som kommet nå i Horde, det jo at du kan finne kreditkort som passer deg best. For eksempel, si at du trenger reiseforsikring, så kan du bruke Horde til å finne et kreditkort som gir deg både reiseforsikring og de beste vilkårene. Og de beste vilkårene, det betyr mer penger til deg! Og med penger kan du kjøpe akkurat hva du vil! For eksempel en MP5 og en banan! Så for sånne som oss da, og jeg sier oss fordi jeg tror at dere som ser på meg er litt sånn som meg, dere er... Da det ganske digg å ha apper som dette her, som hjelper deg med å holde oversikt over ting som det gør kjedelig å holde oversikt over. Så det var min 2 cents, men hva har vi lært nå? Jo, 2 cents, men i løpet av noen dager, 2 cents en dollar, men en dollar, og plutselig dollar, 2 dollar, men 2 dollar, og plutselig dollar, 10 dollar, men 10 dollar, ja, 100 kroner, det dagens kronekurs, jeg kanskje bare... Jøyebei! Vi inne her enda? Det kanskje stikker jeg til, nå sitter Nikolai borte i hjørnet og venter på meg. Nikolai, her kommer jeg! Ja. Bra jobba. Megas. Nei, Eminem-sveisen min hjalp ikke helt på det overeksponerte bildet her, ass. Jeg forsvinner i bildet her, nå ser jeg bare deg og skjegget mitt. Ja, nå ser skjegget mitt og deg. Og nå klokka 29, vi brukte 20 minutter. 20 minutter, ganske rask gang ut. Ja. Vi har vært inne en time, liksom. Og vi vet jo ikke hvor langt det fortsetter. Man blir nysgjerrig på hva som videre inn, da. Ja, man gjør det. Men da, men, da sender vi noen andre. Ja, ja, det det vi gjør. Vi sender noen andre inn. Han kompisen meg som sa forrige dagen, altså jeg har mye dumme venner da, men som sa, han ville kle på seg litt ekstra selv om han var veldig varm. Ja. For han var redd for å få korona. Du får ikke det hvor han går litt klær på da. Ja, jeg tilbake her inn. Jeg var jo her sammen med Fredrik for bare et par dager siden. Vi skal møte han igjen nå. Nå var det fin! Det ble bra dette. Eminem. Ja. Nå skal vi jo tilbake igjen for å, med maske for å kunne titte litt nøyere på dette rare stedet vi var sist. Hva er det stedet her? Da har den blåst ned, ellers er det der de har blåst. Det var litt rart. Hva kan det ha vært da? Vi satt den opp og liksom hekta den litt på. Nei, men det provisorisk. Ja, provisorisk er det å gjøre en jævlig ræva jobb. Jeg mistenker at den har blåst opp, ass. Hvis det kommer den, så bor bare jeg alene. Så sier jeg at det er bare inspeksjon. Ja. Sjukt, ass. Det der må jo være sånn. Ja, det er det. Hvor er strømmen? Det hadde vært litt digg, for jeg trenger å lade telefonen min. Her det enda flere doer. Jeg skjønner ikke at det så jævlig mye doer her. Det har vært her inne i sånn 2-3 dager, hvor dypt alle lukta her da. Tenk deg hvor lytt det er da, når du sitter dritt her. Det jo ikke skruvsikringer da. Nei. Det jo ikke skruvsikringer. Ja. Spennende. Slitestilling, da. Ja. Det er bare for å ha en plass å blæste folk. God dag, god dag. God dag. Jeg bor her nå! Fuck you! Det var det jeg visste. Hæ? Når ikke du kunne bli rarere, så puller du opp med den der. Du har kjøpt riktig også, eller? Jeg tror det. Ja, han kjøpte riktig. Er det samme som du er? Det er den samme. Jeg har kjøpt meg drone. Thomas skal lære meg å bruke den. Vi tar oss og stikker ut på... På beachen? Ja, vi stikker ut på beachen. Min sidekick. Min sidekick. Nå trenger jeg ikke deg mer. Nå har jeg drone. Jeg kan bruke drone til hva som helst, ikke sant? Ja. Jeg kan få drone til å bare filme b-rolls for meg. Ja, sett. Kan jeg bruke den til litt mer sånn terapeutiske ting også? Kan jeg prate med drone om problemene mine? Ja, det kan du. Du kan også få massasje. Men når vi er ute på Fornebu, går langs den der gamle rullebanen. Den gamle rullebanen lå her, vet du. Da har jeg mini SD-kort. Veldig bra. Det mikro. Mikro SD-kort heter det. Micro. Det er ikke mini, det er mikro. Nei, det er micro. Bitt!
bitte lite. Micro SD card. Micro SD card. Marita. Hæ? Hæ? Hva? I got protection, bitch. Men det bra, Thomas. Det bra, Thomas. Inni her en liten bok, og her det den kontrolltingen. Det fjernkontrollen. Og her selve dronegutten. Ja. Har du navnet på dronen din? Ja, det har du jo. Den heter... Pablo Escobar. Pablo Escobar nå. Ja, det bytta. Hva skal min hete for noe? Rolf Fangen. Nei, vet du hva? Min skal hete Supergiant. Det navnet, det der. Awesome! Det veier ikke 5000 kroner. Nei, du gjør jo ikke det. Det veier jo like mye som kølla med. Skal vi se, og der appen ferdig. Da jeg lastet med app, så da trykker jeg på åpne. DJ Fly vil sende deg varslinger, det vel greit. Det veldig greit. Dette vel alle personvernsinnstillingene mine. Ja. Vil du lese? Nei. Nei. Er det sånn? Så skal du... Ja. Helt riktig. Hva om de her da? Det der puppene, som jeg liker å kalle dem. De skal du skru fast på. You screw, you know what they say. What do they say, Thomas? They say screw you! Hvor er laderen din nå? Lade skørten din. Lade skørt? Hvor er skørten? Hva heter typen din? Thomas Øynes! Her kontaktinformasjonen til Thomas Øynes. Så må du koble til en ledning. Du skal følge med en ledning som skal inn der, og så inn i telefonen. Den sorte lille der. En sånn her liksom. Det flere av dem. Ja, det bare, man får med flere, eller hva? Du får med flere typer. Nei, det selvfølgelig det til forskjellige typer telefon. Ja, det det. Til iPhones. Det går veldig bra forløpig, ja. Forløpig så går dette veldig fint. Jeg kommer til å krasje den dronen i dag. Også, nå skal vi gjøre det som YouTuberer elsker, eller de som ser på YouTube. Pakke den opp. Du skal dra av plastikken. Åh, er dette her sånn unboxing-greie? Ja, det veldig unboxing. Er det nice nå? Det ser det bra ut? Det jo lensflare bakka. Det var ikke så sexy da, når det ble en sånn lim på... Ja, det var dårlig greier, altså. DJI, boo. Ja, det fordi det den billige. På den dyre så det ikke noe lim som henger igjen. Det nei, bare... Nei, det en glitter. Ja, vi her også. Du skal rive av de også. Oi, jeg føler at de greiene her, det litt sånn som å ta på en sommerfugl. Jeg føler at jeg ødelegger den bare å være nær. Jeg vet ingenting om sommerfugler. Jeg skal ta alt. Du må ta alt. Please remove the gimbal protector. Gimbal my dick, bitch. Er det det står der? Ja. Det er jo nye nå, vet du. Influensere skal ha tunga ute, mye. Mye tunga ute, ok. Ja. Veldig kawaii. Ja, sånn! Det løser veldig fort. Og jeg glemmer å vise den frem bort på nudistrene. Der er de bort på huk for å vise dem drona. Unboxing! Jeg aner ikke om det er bra kort, da. Men jeg tenkte at det ikke hadde så mye å si. Det var den jeg fikk anbefalt. Hvilken har du? Det er bare Sandisk Ultra. Scandic er den nye jobben den, ass. Scandic? Ultra. Scandic Ultra, jeg har sånn Scandic Ultra Micro Card. Macro! Og dette her sånn som folk digger. Hva minner dette her deg om, Thomas? Min første gang fingret en jente. Yeah! Oi. Oi, oi, oi. Nå lager vi herlig content, Thomas. Ja, fytte katt da. Han blinker da. Ja, men den har også bare et hakk. Det går ikke. Et batterihakk. Et batterihakk. Det gjør noe blinker noe jævlig bak i rassen. Rassblinking. Jævlig mye til rassblinking også. Ja, det kan jo virke som at jeg ikke har nok batteri. På noen av batteriene. Jeg har kjøpt tre batterier for å ha nok batteri. Vi har ikke ladet noen av dem. Ja, dette var jævlig bra content da. Så det vi må gjøre da er jo kanskje at vi må pakke sammen igjen og prøve igjen i morgen. Det kan vi. Kan vi heller gå en hyggelig tur her på Fornebu som vi pleier å gjøre? Ja. Jeg kan prøve elsparkesykkelen din da. Har du Wonderbound på elsparkesykkelen din? Selvfølgelig har jeg Wonderbound on my bike, bitch! Men vi fikk gjort unboxing da. Unboxing! Og så kan vi prøve igjen kanskje i morgen, eller nå skal jeg lade i natt. Kanskje jeg tar med min også hvis jeg har tid i morgen. Mm. Og se, Thomas! Hvordan ful er det da? Det er Duck Duck Douche! Jeg er veldig fornøyd med den drona. Drita fornøyd. Hella yeah! Hella yeah! Ja, nå stikker vi. Det ble en jækla fin unboxing. Unboxingen var helt nydelig, men det kan jo være kanskje, man vet jo aldri kanskje at vi kan møtes i morgen i stedet. Skal jeg lade batterien i mellomtiden? Det kan jo gå an, så kanskje jeg tar med dronen jeg også. Gjør det, skal vi ha drone wars? Adios, amigos! Fuck you! Hello, what's up,
Lada. Ja, jeg Lada. Flyr opp dronen. Jeg tatt med Escobar jeg også. Ja, du har tatt med Pablo. Tenk om dronene våre begynner å hukke. Det litt grann vind, det går bra, eller? Dette her går veldig fint. Vi skal faktisk lage droneklubb. Droneklubb, ja. Ja, jeg ikke helt klar for droneklubb enda, men kanskje litt sånn på sikt. Gemme touch. Sånn. Ja, you like that, huh? Put it in. Da, også update. Ja. Ja. Det går ganske fort. Ja. På balsammen. Kanskje jeg skal bare fly opp min, skal vi prøve noe ting du kan prøve på selv? Ja. Dritfett med drone, ass. Visste du at du har ikke lov å kjøre drone hvis du har drukket øl? Det visste jeg ikke. Du har ikke lov. Jeg har ikke drukket øl, så... Det går bra. Det fett å se deg kjøre dronen, så jeg har dronen, jeg bare nevner det, men vi bare bruker Thomas sin nå. Så kan vi bare vinke etter den. Ja, jeg digger dronen, ass. Jeg dritfornøyd. For det hele bra kartet. Og nå min ferdig oppdatert. Skal jeg prøve, ja. Tør du? Oi, oi, oi. Du har rekt, og så er det foto. Den teller ikke. Trykk på den røde der, manuelt på skjermen. Der. Nå fikk jeg den. Han flyr! Det er du som flyr. Er det jeg som flyr? Må du følge etter båten, da. Ser du det? Jeg ser det. Det er gøy. Hva skal jeg drone nå? Hva skal jeg drone nå? Skal jeg prøve å drone litt bortover der? Jeg ser det. Det som imponerer meg, da, at du bare flyr den rett ut over åpent farvann. Første forsøk. Det er kanskje ikke så vanlig å gjøre det. Jeg skal bytte om navn fra Kong Halvor til Kong Drone. Altså, du er min Mr. Miyagi. Det er du som har lært meg dette her. Ha! Bra! Faen, jeg filmet noe jævla kult, eller gjorde det ikke. Du filmet en ulykke? Nei, noe kult, men jeg filmet ikke allikevel. Hva faen! Hallo! Fett å se deg! Fint hår! Takk! Fint fjes. Jo. Ja, er du klar for tur, eller? Jeg dritklar for tur. Det jo 1. mai i dag. 1. mai, det jo fast hvert år. Da drar alle idiotene på tur og lager furore i skampen. Ah! Jeg vil ha fått den! Jeg bor her nå! Ah, faen! Helvete! I'm a fucking dead! I'm a fucking god! Wow! Get me some anal wipes, I'll fuck you up! Det er motherfucking slav, bitch! Elgen, se på lavet mitt, jeg mus! Disney World, motherfucker! Så vi blir jo en god gjeng i dag, tror jeg, da. Jeg tror det var 8 stykker på meg. Og så en ting jeg stuka som faen før jeg skulle dra i dag. Har du stuka i dag? Ja. Og jeg fant ikke vape-jusen min, så jeg måtte dra en alternativ, en sånn munt til lunge, heter det her. En munt til lunge. Ah! Guys, small one, are to the venstre. Fuck you! Hold kjeften din! Hei. Er det på? Ja, det er på. Hei, og hjertelig velkommen til årets 1. mai-tur. I dag er det koronatur. Så vi må gå med god avstand fra hverandre. Vi har en meter. En meters avstand! Yeah! Nå er vi i Kana, midt mellom Sætre i Hurum og Klokkarstua. Klokkarstua er kjent for 3 ting. Ny kiwi, rundkjøring og bender. Når det koron, så må man gjøre noen ekstra tiltak. Avstand og maske. På turfølget vårt i dag har vi med oss i dag Petter, Halvor, Kim, Egil, Thomas, Dick forehead, bitch, Sebastian og Halvor, Mikael. Whoopa, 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 gangnam style. Whoopa, gangnam style. Vi skal til Stikkvannskollen. 1,4 kilometer. Vi skal ikke bare opp dit. Vi har ikke tett, men jeg har med flamingo. Har du med flamingo? Det jo ingen av oss som har vært på Stikkvannskollen før. Har vi noen gode... referanser? Noen gode referanser, Mirag? Jeg kan ta igjen. Ja. Se da.
This isn't where I park my car. Det fett. Det fra filmen This Was Park My Car. Dude, where did I park my car? Dude, I wasn't park my car. Hvordan går det, Seb? Kommer det video snart? På toårsdagen så kommer det video. Du burde lage en video om hvordan man kan holde seg fit når det ikke lov å være på gymmen, da. Ja, men tror du ikke det finnes for å gjøre? Jo, jeg tror det. Jeg tenkte på det mens jeg sa det, at det en sykt uoriginal idé. Jeg venter jo fortsatt på at du skal begynne å lage blogger, ja da. Det når du begynner å lage blogger, det da du plutselig begynner å lage filmer. Nå ser på Kim. Kim har laget 50 filmer allerede i år, og alle fra den nedlagte slalombakken i Maura. Vi befinner oss nå utenfor, eller på Åslia, et forlatt skisenter her i Maura. Kul effekt! Vannet! Og vet du hva det her for noe? Det et sånn sted man kan rygge bilen inn og kaste søppel. Kul effekt! Vannet! Jeg spiste pizza til frokost. Dette min frokost. Kul effekt! Kom, sjå! Nice! En pinne! Nice! Og det bare pinne. Hva gjennomsnittlig lengde på en pinne? En gjennomsnittlig pinne. Den gjennomsnittlig norske pinnen på 13,5 centimeter. Det var en lang pinne. Det de lengste pinne jeg har. Vi bryter oss inn I hytta, så bæsjer vi. Her skilt I stikkvannskålen. Det ordentlig pinnete, da. Pidde. Pidde. Jeg må stoppe to sekunder og ta meg en rik. Ja, har du vært her før? Jeg har aldri vært her før. Før så var det ikke en del av Asker, og da jeg driter jo I sånne lokale topper rundt omkring. Ja. Men nå som det blitt en del av Asker, dette her jo Asker nå, så det jo plutselig litt interessant igjen. Og så det jo selvfølgelig fordi at det en liten sånn severdighet på toppen, og det tårnet. Det, ja, det synes jeg faktisk litt fett. Kom, Kim! Come on, ketchup! Hey! Gutta! Visste dere at I de klærne som Egil har på nå, så kan han overleve under vann I kanskje 5 timer? Nei, du! Det nok fordi han har gjeller! Ja, nei, men det faktisk sånn at 2% av verdens befolkning har en hull bak øret, som stammer fra da vi var fisk. Det tror jeg ikke noe på! Vi var jo aper før vi var mennesker, Egil! Ja, ikke akkurat særlig god forskerne I naturfag. Våres påstand ikke feil! Jo, for det I genene, og det hadde gjeller, og så krøp vi opp av bakken, og ble finfyslet. Åh, jeg til Egil. Jeg skal til Kristiansand dyrepark og se på alle fiskene som klatrer I fiskeparken. Au! Den fisken. Nå argumenterer du som en sånn kreasjonistjævel fra USA. Vannet! Nei, Gore-Tex! Slapp av din kreasjonistjævel fra Amerika. Jeg gleder meg så jævla mye til å se tårnet. Hva skjer da? Jeg holdt på å trynne som faen. Det håper jeg du gjør, fordi det var veldig morsomt forrige gang vi gikk tur. Du fortsatt en kreasjonistjævel fra Amerika. Jeg? Ja, typisk Kim å si at vi ikke har vært salamander. Her kommer jeg, Petter! Ok, da løper jeg! Yes, ass! Det fett, mann! Nei, kommer vi oss ikke opp? Vi kommer oss opp, det ligger en stige der. Ja, men vi kommer oss opp. Det her høyeste punkt I Hurum. Du drar til Sverige nå. Oi. De har kappa stigen opp til brandtårnet, men det bra det da, nå som gymmen stengt. Altså, den stigen veier så sykt mye. Jeg står bak her nå! Hvis vi nå tar et felles grep om bare dytten opp, ja. Strander ikke med. Ja, ja. 1, 2. Bra. Jeg kjører deg bak. Det skal Omar kløp nå. 1, 2. Testosteron! Jeg skal prøve å unngå det. Linkebio! Linkebio! Ja, der du også. Jeg leste en Facebook-post. Ja. Fra Hurum-avisen, ja. At Naturvernforbundet hadde sagt at dette var farlig, okay. Så kutta de ned den stigen og sa, nå det umulig å komme opp. Ja.
De lot stigen stå igjen, da. Ja, det dumt. De gjorde det bare farligere. Kom igjen, Kim. Klin til. God sikring. En hånd på grender og en på monsteren. Det bra. Oh, shit, det fint her, ass. Wow. Holy shit. Holy shit. Wow. Holy fuck. Åh, oh, fy faen. Oh. Hei, velkommen til min hjem. Er det din hjem? Det min hjem. Jeg kjenner meg nøye, ass. Jeg har høyt. Her har du da bodde folk, de som holder brandvakt, er det det? Ja, ja. Det sånn brandtårn. Fikk å bo her, det fucka da, jeg tenker tårn. Ja, det sånn sommerjobb, da. Det jo sikkert litt på en måte litt chill også, hvis du vet at tårnet sikkert og sånn. Jeg har egentlig ikke høydeskrekk. Det det med tanken på at det ustabilt og ja. Altså, jeg har heller egentlig ikke høydeskrekk. Det mer det der når du tar deg selv i å på en måte tråkka inn i en jævlig dårlig idé. Jeg ser Drammen, jeg ser Oslo. Det var nok for deg, eller? Ja, fy faen. Det loggbøker! Nei! Det fett! Men de helt ødelagte, da. Men loggbøker, hva det? Jeg vet ikke hvor mye skogbrann det i Hurum, men det sånn... Jeg har vært her i 3-4 måneder nå! Ikke brann i dag, heller! Ser ikke noe brann! Jævla aggressivt ekorn! Ja, jeg har sett et ekorn og blitt stukket av bier. Utsikt. Ja, nå gjorde du det, du også. Hæ? Nå sa du det, jeg, du også. Det med utsikt, så trenger ikke å nevne det. Nei, man trenger ikke å nevne det, men det jo umulig å ikke gjøre det, da. Down the rabbit hole he goes. Det jo dårlig bygd. Det jo ikke bra bygd. Her det ubehagelig akkurat her. Det sånn sted du ikke skal titte ned, egentlig. Jeg så jævlig redd nå. Jeg holder stigen for deg. Det hjelper ikke at du holder der oppe. Det alltid jo dummeste måten å gå ned, da. Skal jeg ta det på ballet? Ikke noe jackass her da! Gratis content! Bra, bra! Rolig! Rolig litt til! Bra! Ja! Dritbra jobba! Veldig bra jobba, passe føttene! Yes! Ikke bra! Sånn, da har jeg vist at vi la ned stigen etter oss. Sjukt, ass! Det motherfuckings fett, mann! Jeg var redd der oppe, men det var jævlig fett! Bank, bank! Ai! Nå er jeg fornøyd. Nei! Åh! Menneskeheten skal vernes mot det tårn! Det skrev du under Quirinius, han var landsøvling! Ja, det var fariserne som skrev det i Moseboken til Paulus! Ja! Det var den gang Israel lå i Kanans land! Og Nilen ble til blod! Vi må tive landeblaget! Gresshoppe, gresshoppe! Alt kornet blir ødelagt! Nå kommer de, lille Moses! Jeg skjønner ikke hvorfor du har det på tårnet. Det ikke tårnet som dreper pandabjørnen i Kina. Det ikke tårnet som spiste pangolin. Tomme kalorier! Steinenergi! Aner ikke! Hold kjeften igjen! Oi, oi! Hallo? Det ser ut som oldenborrepinne. Den skal jeg ta med hjem og vise Mila. Hvis vi kan, tror vi klarer å plante den der på en måte sånn at Thomas kommer til å gjøre noe med den. Tror han kommer til å kaste den. Ja, altså, du tror han kommer til å kaste den. Vi må hype han litt opp først. How you doing, Thomas? Hva tror du det for en pinne da? Det en kvistpinne, og jeg hater dem! Han knakken! Gamle bananer. Ja, gamle bananer. Peanut butter jelly time. Oh, and moan in the day with the day. Den sangen digger jeg. Visste du at det faren til Sulla som skrev den? Skal vi gå og titte på hytta? Nei, det noen som bor der. Det ingen som bor der. Oh, urban exploring! Se den da! Hva kan det være? Se her! Det kukken min! Det var fucking fett! Det var mannetaken! Fett, mann! Der må dere ikke dra! Nei, der må dere ikke dra! Jeg har vært på en sånn før! Det en dass og en dør! Bare se på meg med papir i rumpa, jeg klør! Skulle vært rapper? Jeg rapper! Jeg har til og med gitt ut låt i dag! Jeg har gitt ut første låta mi i dag på kjempelenge! Det må dere sjekke ut etter Fuck You Money! Kep! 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 Det beste jeg vet. Det kebab til forrett. Mm. Og tallerken etterpå. Go, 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 go. 1, 2, 3, 4! I'm on every day, I'm the same face. I'm on the thing to do, it's the thing I do.